Da står vi endelig med en gammel kjenning her. Sandra, nå er det du som skal vokte bur en liten stund, i hvert fall i vinter. Hvordan ser du frem til det? Det blir veldig kjekt å i hvert fall starte opp igjen og trene med laget og få i gang treningene i laget, ikke minst. Så det blir veldig kjekt. Så da skal Oda kjenne tilbake igjen snarest mulig også. Ja, Oda er selvfølgelig ønsket tilbake. Oda er ute med skade. Du som skal, som sagt, vokte i buret, hvordan ser du for deg de mulighetene som kommer der? Det er jo absolutt mulig. Og jeg håper jo at det blir jevnt, og jeg klarer å vise meg på mye bedre sider, selvfølgelig. Så det er jo det jeg håper på alltid. Midtersesongen er i gang. Dere har hatt en treningsøkt i dag. Hvordan var det ut på der? Hva sa du? Hvordan var treningsøkten ut på der i dag? Jo, det var veldig godt å komme i gang. Og ja, jeg gleder meg egentlig mer til resten av uken. Ja, resten av uken og resten av vinteren før sesongen. Hva mener du og tror du skal til for at du kan steppe opp og virkelig gi Oda konkurranse? For det første er det å holde meg skadefri, og så bare trå til på treningene og vise trygghet og vilje, så håper jeg virkelig da når opp. Ja, Nora er jo ikke her lenger. Det er du og Oda som skal konkurrere. Føler du at det blir en tøff konkurranse, eller føler du at dere kan spille hverandre god? Selvfølgelig føler jeg vi kan spille hverandre god, og selvfølgelig er jo det tøff konkurranse. Men det er jo noe jeg må være villig til å ta på dette nivået, så da blir bare kjekt. Det er kjekt å samarbeide med både Oda og Reidun og ja, Nora når hun var her, så ja. Fjoråret ble ikke helt som Sandviken ønsket. Det ble dessverre ikke gull, det ble ikke noe medalje. Hva gjør du og resten av teamet for å heve dere til årets sesong? Nei, da får være litt opp til hovedtreneren vår, Alex. At han minner sine gode ideer, og at vi klarer å løfte laget i lag og til et høyere nivå. At presterer bedre i kamper. Ja, så vi forventer at vi gjør bedre i hvert fall. Da håper vi deg lykke til. Ja, takk for det.